Hei, Køl. Så velkommen til Internet Society i norske avdelingen sitt medlemsmøte. For det er vel høsten 2017 vi snakker om her. Kanskje det blir en tid, vi får se. Nå for første gang gjør vi et litt eksperiment med å ta videoopptak. Og vi har fått besøk fra Nederland og eller Trondheim. Jan Meyer, som skal fortelle litt om Commons Conservancy og en del andre ting rundt det å drive friprogrammerprosjekter og jussen rundt det. Og så er jeg veldig glad for å ha deg her. Og for de som ser dette her videoopptaket i etterkant, må gjerne melde dere inn i Internet Society. Det er en link nederst på siden etter hvert som dere ser navnet vårt da, i Sokt-Norge. Men så overlater jeg alt sammen til deg, Jan. Velkommen og vær så god. Ja, takk for det. Og ja, jeg er veldig glad for å være her. Det er hyggelig å kunne fortelle litt om det her. Så Commons Conservancy er del av ja, det vi kaller da infrastruktur for en open informasjonssamfunn. Og der matcher jo på en måte Commons Conservancy og ISOCs målet ganske greit. Så litt om meg selv. Ja, som sagt, nederlandske importvare, ordentlig fortålet, så ikke noe problem der. Jeg er 19 års fartstid i internett og internettjeneste til høyere utdanning. Så jeg har alltid jobbet for et forskningsnett og vært involvert i mye rart. Fra sikkerhet til innkjøp til jus og alt blandet. Det jeg har gjort mye med, det er samarbeid på tvers av organisasjoner. Så en del av de ting som jeg har gjort i karrieren min, og som jeg er spesielt stolt av, det har typisk vært samarbeid som har vært grunnet i nødvendighet. Så vi samarbeider for å få til ting som vi ikke fikk til alene. Og når du har gjort den del ganger, og du begynner å se noen mønstre, så begynner du å lure på, ok, så er det, kan man optimalisere det? Sånn er jeg. Kan man optimalisere det der? Så jeg er veldig opptatt av det med bærekraftig samarbeid. Så det er enkelt nok å få til samarbeid når du, ja, enten så samarbeider du, eller så får du ikke den millionen øre her. Da blir det enkelt. Da får folk det til. Men å samarbeide og samtidig investere penger, det blir noe annet. Da må du faktisk være effektiv. Så det er det som er ja, den profesjonelle bakgrunnen som jeg tar med i det foredraget om Commons Conservancy. Så før jeg nå skal starte å snakke om selveste Commons Conservancy, så tenkte jeg at jeg har lyst til å ta dere med tilbake i tid til en sånn bakgrunnsprosjekt for hvorfor jeg ble involvert i Commons Conservancy. Så jeg tenkte å presentere det som et litt eventyr. Det var en gang. Så da var det han venstre fyren, ser jo litt kjent ut. Han høyre, det er en som jobber for det australske forskningsnettet, og som jeg har jobbet mye sammen med. Så tilbake i 2008-2009, så fikk vi en idé. Egentlig, vi hørte om en idé. Den var implementert litt sånn dårlig, så vi tenkte at det her må gjøres bedre. Så vi satte i gang med det som fra starten av ble designet som et Open Kildekode-prosjekt. Så vi hadde jo begge to vært med på ja, ulike Open Kildekode-prosjekter før, og ulike innsatser til å få til noe. Jeg regner med at hvis du googler på FreeBSD Jails og IPv6-støtte, da finner du sannsynligvis Surfnet eller noe sånt. Så det er sånne ting som vi hadde gjort før. Så hadde vi gjort en del ting som ja, gikk greit å utvikle det, men så datt det på gulvet. Så prøve å feile. Så vi tenkte at den der skal vi fra starten av sette opp som et Open Kildekode-prosjekt, sånn at sannsynligheten for at det fortsetter å eksistere, selv om noen av personer eller organisasjonene hopper ut, sånn at den øker. Så vi ville ha noe som, ja, også når vi hopper av, og det kommer vi jo etter hvert til å gjøre, at det kan fortsette å bestå. Jeg spurte en gang, det må ha vært før 2006 i hvert fall,
så spurte jeg en gang han som da var president i Apache Software Foundation, okay, så hvis du ønsker å etablere noe kildekodeprosjekt, hvordan gjør man det egentlig? Hva er nødvendig? Og så sa han at nei, vet du, det viktigste er at du tilrettelegger for samarbeid. Og han snakket mest om det tekniske samarbeidet. Det som vi per i dag får fra GitHub. Og så pekte han til en bok. Producing Open Source Software. Som da en av kompisene hans, Carl Fogel, som jobbet med Subversion, som da nettopp ja, hadde skrevet. Så jeg leste boka, og så implementerte vi det i prosjektet der. Så det prosjektet det dreide som en fildelingstjeneste, så programvare for å lage en fildelingstjeneste, så vi fikk programvaren laget, og per i dag så er det i bruk hos over 30 forskningsnett over hele verden, og en rekke statsorganisasjoner og private bedrifter og sånn. Så prosjektet kjører, ok, greit. Så vi fikk gjort det. Men vi møtte også en del utfordringer, for det her startet vi med i 2009. Og da startet det som, som egentlig et lite prosjekt med tre, skal vi se, finansiering fra tre organisasjoner. Så vi pulte, oh, det gikk dårlig på norsk. Right, vi samlet penger. Cool. Så vi samlet pengene våre og leide inn en australsk utvikling for disse pengene. For i Australia så fikk du dobbelt så mange utviklingstimer for dine euro. Så det gikk jo greit. Så sånn startet det. Og så kom det litt flere til, og så begynte det å vokse. Ok, greit. Nå, det du da møter underveis, for det var jo 2009, og det eksisterer fortsatt. Det du møter underveis, ja, ok. Så den hadde vi sett før. Samarbeidsvilje er der. Når du har en god idé som andre folk også har behov for, så kommer den. Betalingsvilje var også der. Det var mange som sa, så i den konteksten som vi jobber i, så forskningsnettene og universitetene, da var det mange som sa, ja vel, her ønsker vi å ja, levere et bidrag til. Men gjerne med penger. For det å få timer, det er vanskelig. Ok, greit. Men så så vi at ja, den deltakelsen den kommer, og så går den bort igjen. Så du kan få organisasjoner til å være interessert, kanskje noen år, og så går det bort. Vi gjorde dette her, jeg gjorde dette her utifra Uninett, det norske forskningsnettet. Og også der, ja, interessen var der lenge. Men etterhvert så måtte de ja, prioritere, og det var et år hvor det måtte prioriteres hardt, og så måtte Uninett trekke seg fra samarbeidet. Så hvordan fanger du opp noe sånt, spesielt når folk er i nøkkelposisjonen? En annen problem som vi ofte, som vi fikk underveis, det var, så, det var enkelt å overbevise organisasjoner. Du bruker den programmen der, ikke sant? Ja, ok. Kunne du tenkt deg å bidra med noen penger, sånn at det blir litt enklere å betale utvikleren eller security audits, eller hva det nå skal være? Så, ja, ja, det går greit. Hvor mye vil du ha? Så, ja, hvor mye kan du gi oss? Så det å be om for eksempel 5000 euro til en forholdsvis ja, mellomstor organisasjon, helt greit. Og du trenger ikke veldig mange av dem for å ha en sånn ja, greit nok utviklingskapasitet. Men så får du en utfordring, ok, gjør det en gang med en organisasjon, og ta imot 5000 euro en gang, det går helt greit. Men så har du 10 organisasjoner som skal gjøre det på akkurat litt ulike måter. Og da blir det vanskelig. Så hvordan løser du det? Og i tillegg, så ja, når disse penger kom inn, vi hadde jo ingen buffering, så vi måtte ha en aktivitet å matche dem mot. Vi måtte jo bruke disse penger, eller så gikk de bort igjen. Så en siste utfordring som vi snublet over, det var at etterhvert så begynner dine eiendeler som prosjekt, så domenenavn og lisens og IPR, intellectual property, det begynner å bli litt sånn strødd omkring. Det blir veldig upraktisk, veldig rotete. Det som var spesielt vanskelig for oss, det var den her. Vi hadde jo en ekstern utvikling.
som måtte betales. Og så samlet vi inn penger, og så hadde vi ja, ingen skalerbar metodikk å gjøre det på. Og den ad hoc måten som vi gjorde det på, den fungerte, men den tok for mye tid. Og den tok veldig mye tid bort fra ja, det vi egentlig ønsket å bruke tida på. Så vi tenkte at, hei, det her har vi vært gjennom før. Og det var sånn. Vi har gjort en rekke med sånne ja, felles finansierte prosjekter. Og det er alltid det samme. Gode ideen er ikke problemet. Å få folk til å gjennomføre det, egentlig heller ikke det store problemet. Men det kommer til et punkt hvor du trenger en del sånn, ja, kall det juridisk og økonomisk møl som må ordnes. Ja, og nå har vi lært oss det, men ikke fordi vi syntes det var en hyggelig ting å gjøre, men det var fordi det var nødvendig. Målet er der, skal du nå det, så trenger du disse penger. Ok, så hva må gjøres? Ja, ok, så da bare kverner vi gjennom det. Men hvis du nå tenker deg, folk som er allermest opptatt av teknologi, kommer de til å orke og lære seg nok om det juridiske og økonomiske har faktisk ordnet med det? Og da er svaret sannsynligvis nei. Så vi tenkte at når vi sliter med det, det her er, har vi virkelig gått lei av. Så prøv å komme med en løsning. Og det, for vår del, så var det egentlig der hvor veien til Commons Conservancy startet. Så, if you love them, set them free. Det gjør man jo med ungene sine. På et eller annet tidspunkt må de bli litt sånn, må du gi slipp på dem, så må de stå på egne ben. Hvis du kjører Open Kildekode prosjekter ja, sammen med andre folk, du må gi fra deg en del kontroll, ellers så funker det ikke. Så på mange måter dreier det seg om ja, open source governance. Så det kjedelige rundt de fleste prosjekter. Og hvordan, ja, hvordan gjør man det litt bedre skalibart. Så hva er det? Det er enkelt. Det er en nederlandsk stiftelse som ble etablert i 2016. Og har et styre med en del veteraner fra ja, Open Kildekode-verden, forskningsnettverden og e-science. Og det er et ansikt som vi har sett før. Så, vi ser. Han jobber for det australske forskningsnettet. Han her har vært en veldig viktig spiller i nederlandsk tungeregning. Så han var ansvarlig for det nederlandske tungeregningsmiljøet i mange år. Han her jobber for det nederlandske forskningsnettet. Og har gjort det i minst 15 år. Jeg husker ikke helt når den kom. Han her kjenner jeg ikke. Men han har, skal vi se, buffer bloat. Det sier deg noe, ikke sant? Han har gjort mye tid naken i en hot tub når han jobbet med Santa Cruz Operation. Så jeg kjenner det. Og han jobber for en annen nederlandsk stiftelse, NLNet Foundation, som finansierer prosjekter for the greater common good of the internet. Så en ting som den blant annet finansierer, det er noe som heter NLNet Labs, som har gjort veldig mye jobb rundt DNSSEC, og generelt sett videreutvikling av DNS. Men så mange andre prosjekter også. Og skal vi se, jeg har skrevet ned et eller annet sted når NLNet Foundation ble etablert. Jeg tror det var 92 eller noe sånt. Den ble etablert med pengene de tjente ved salg av den første nederlandske ISP. Så det var på en måte en sånn slags ja, start for det fondet der. Og de har altså spesialisert seg på sånne slags ting. Så det er de som står bak. Så tenkte jeg, ok, så hva betyr det? Commons Conservancy. Så målet av den er å etablere en slags ja, technology commons. Og hvis du da oversetter det til norsk, så fant jeg ut at det passer egentlig veldig bra med en sånn slags teknologisk allemannsrett. Så du ønsker at, ja, hvis... Oslo-teltet.
For eksempel slå opp telt. Ja, nettopp, hvor som helst. Og egentlig sies det da jo at, nei, spesielt open kildekode, som samfunn burde vi ha en del teknologi som tilgjengelig for alle. Og det en viktig bit av å ha et åpent samfunn. Så da blir det å ha en slags arena hvor du kan gjøre det med åpen programvare, det viktig. Så det det som Commons Conservancy som stiftelse prøver å få til. Så stiftelsens mål veldig mange ord. Den bred formulert, sånn at den kan omfavne mye. Men litt sånn nøkkel, skal vi se. Fair and Balanced Global Information Society. Okay, så det åpne informasjonssamfunnet, som også ISOC opptatt av. Hvor individer har mulighet til å gjøre det de synes fornuftig med teknologi. Muliggjør tilrettelegger for innovasjon at the widest possible scale. Vi vet jo ikke helt hva det blir. Men så egentlig tilrettelegger for gjøre ting med teknologi og få det et steg videre. Kunne ikke motstå den. Det som her, trenger jeg vel ikke til å overvise om at åpen kildekode viktig, og blir bare viktig. Så, hvis man tar en bit fra Newton, det jo sånn, jeg tenkte da jeg skrev ned det her, så tenkte jeg at jeg strengt at når du ser på internettet, det jo egentlig et skoleeksempel på noe sånt. Det så ufattelig mange biter, store og små, som må spille godt sammen og som bygger på hverandre, at uten åpen kildekode programvare hadde det aldri skjedd. Og jeg sikker på at når du ser tilbake i historien, så kan du få det bekreftet. Så tanken her at, så naturlig på pragmatisk måte, og så har du et bra økosystem for å drive med det her. Og da tenker jeg GitHub and Friends. Og lisenser og alt annet som rundt det. Så det vel ikke noe hemmelighet at alt blir programvare. Og når du ser på det, så kan du også se at ja, og mye av det blir faktisk open kildekode. Og det en trend som vi ser i det vitenskapelige. Det en trend du kan se i data center design, hvor Facebook bare har lagt ut, ja, sånn bygger man en sånn megadatacenter. Du ser det i webscale-utvikling, OpenStack and Friends. Men så ser du det også på 3D-printing, og noe jeg nesten hadde glemt, men har dere hørt om Global Village Construction Set? Det altså noen, det en TED-talk om det. Så det altså noen som har lagt ut design-dokumentene for 50 ting som du egentlig trenger hvis du ønsker å videreføre en sivilisasjon på et visst sånn basisgrunnlag. Så hvordan lager man en plog? Hvordan lager man så litt sånn? Så hva trenger du da? Så du kan se det på mange ulike områder. Og da får du egentlig en sånn slags stort gjenbrukstorg. Så det er litt sånn det bildet du får med åpen kildekode. Forskning, det veldig mye åpen kildekode som brukes der. Blant annet fordi det enkelt. Du trenger ikke å spørre noen om tillatelse eller om penger. Og alle vet at doktorgradstudenter, de billige. Så det bare få dem i gang. Men det som blir veldig viktig, begynner å bli mye viktigere. Så nesten all, veldig mye vitenskap nå til dags, jo computational science. På en eller annen måte det beregninger involvert, eller databaser, eller hva det skal være. Og så jo reproduserbarhet veldig viktig for vitenskap. Så ideelt sett, når du kommer med en vitenskapelig publikasjon, så vil du ikke bare ha rådata som ligger bak forskningen, men du vil også ha den greia som de matet den rådataen inn, og som produserte resultatet. Og det går mye enklere hvis du har det som åpen kildekode. Og sist men ikke minst, undervisning. Hvis du ønsker å undervise folk i teknologi, så går det mye enklere hvis de, etter at de har mestret det på et bestemt nivå, at de kan bygge videre på det. Og det går veldig greit med en sånn åpen kildekode til dem.
Så noen utfordringer da, når du driver med ja, open shared code utvikling. Så jeg nevnte det allerede i starten, i det eksempelet som jeg hadde, at lisensiering er en utfordring. For en lisens er bare det. Det er et stykke papir med begrensninger. Og det er helt greit. Men de kommer i ulike former og smaker. Og så kan det hende at den smaken du valgte for 5 år siden, at det må endres noe på det. Og det kan være ja, gode eller mindre gode grunner til det. Kan hende at noen ønsker å kommersialisere en del av det. Kan også hende at det rett og slett er en betingelse for å for eksempel komme inn i Apple Store eller Debian Sim Packages, eller for å legge ut en video på YouTube. Og da er det ønskelig at du kan endre den lisensen der. Men hvis du nå ikke gjør noe for å organisere din intellectual property right ja, handling, da får du det jeg har kalt her lisensansvarspulverisering. Så du har biter av copyrighten som ja, ligger her og der. Og jo flere folk er involvert der, jo vanskeligere blir det. Så du ønsker egentlig som prosjekt å få det der samlet på et sted, sånn at du i hvert fall har kontroll og kan gjøre ting med det. Og i prosjektet mitt så prøver vi nå å faktisk få gjort noe med det. Og finner ut at ja vel, det burde vi ha tenkt på før. Det hadde vært mye enklere. Hvis du bruker GitHub, så kan du også se at du har en sånn mulighet for å legge en slags hook for commits inn i GitHub, som sier at før du kan committe, så må du være enig i en sånn contributor license agreement, som sier egentlig at det du leverer, det er ditt til å gi bort. Og så på en måte gir du prosjektet de rettighetene som prosjektet trenger. Og da kan du få til konsolidert copyright. Og det må du ha hvis du skal være i stand til å endre lisensen etterhvert. Og jeg har vi har et prosjekt hos Uninett som sliter med det. Vi har en del biblioteker som tror jeg var en gammel versjon av GPL. Og det er veldig vanskelig å få den over på en ny versjon, fordi det er så mange som har levert det. Så hvis du vil gjøre en sånn jobb ryddig ordentlig, da må du gjøre noe. Som typisk, de som lager programvare, som oftest ikke vet alt om. Så det er et komplisert område. Så en annen utfordring når du etablerer et prosjekt, det er det med eiendeling. Så du selvfølgelig går det an når du har eiendeler, at den her har domenenavnet, og den her eier en del server, og hvis du bruker skytjenester, så er den der har abonnement på ja, hva det nå skal være du bruker. Er det praktisk? Nei, egentlig ikke. For jeg sa jo, folk kommer, folk går. Og det er sånn som skjer. Så hvordan får du stabilitet i forvaltning av dine eiendeler over tid? I en veldig dynamisk omgivelse, hvor både folk, nøkkelpersoner og organisasjoner, ja, de kommer og går. Og så trenger du styring. Så det går helt greit å bli enig med seg selv. Det blir vanskeligere når du har 2 personer, og vanligvis når du har 3, så må du få til noen avtaler. Så det er jo det vi kaller for governance, og da er det ja, mange aksepterte og ulike måter å gjøre det på. Skal du være med i Apache Software Foundation, så blir det demokratisk. Jeg pleier å si at vi bruker en benign dictatorship-modell, hvor det er da en sånn typisk bestemmer. Og så har du mange modeller imellom der, men du kommer til å trenge noe for å fange opp det at ja, nye folk kommer inn, gamle folk går ut. Og hvis du ønsker å begrense den tida hei, har vi fått flere? Eller er det pølser som koker? Nei, vi har fått flere. Hei. Hei. Velkommen. Da begynner vi. Det er bare å fortsette. Ja. Så
Hvis du ser på det tekniske, og du får en ny committer inn i et prosjekt, da har du jo, så lenge du følger en sånn typisk GitHub-arbeidsflyt, så er det forholdsvis rett frem. Du peker på, ok, så der finner du en how-to, hvordan vi gjør ting, og det var det. Så påstanden her er at du trenger noe lignende når det gjelder det med governance, så prosjektstyring. Og de fleste veldig etablerte prosjekter har jo det. Så hvordan blir jeg bidragsyter? Hvordan påvirker jeg veikartet til prosjektet? Da har de regler for. Men det er forholdsvis mye jobb hvis du skal gjøre noe sånt. Så har du det med pengelogistikk. Det jeg pekte jeg på, så det var det største problemet i det prosjektet som jeg brukte som eksempel i starten. Sånn, du har ulike organisasjoner som er villige til å gi deg ressurser eller penger. Men de har litt sånn ulike måter de kan gjøre det på. Den ene kan bare gi deg penger, den andre trenger en faktura. Så alt det må du tilpasse deg til. Og så har du det med pengebuffering. Det du aller helst vil ha er at du kan, at du har en klart skille mellom inntekter og utgifter. Sånn at du kan ha en prosess som samler inn penger, men at du ikke nødvendigvis umiddelbart må bruke dem, men at du kan separere det i tid. Så pengebuffering. Og aller helst at du har metoder å gjøre det på som er litt uavhengig av ulike deltakere. For folk kommer, folk går. Egentlig oppsummert, så den la meg sjekke det for deg, den har vi hatt ofte. Og jeg regner med at mange har det. Og du vil egentlig helst til en, ok, så her er standard oppskriften for hvordan du gir prosjektet vårt penger. Så var det den her da. Verden endrer seg, og det betyr at, lenker endrer seg også. Og så kan det hende at du har det ene fantastiske prosjektet som fantes en gang, og så plutselig et år er det borte. Ja, hvorfor? Folk har ryddet bordet, eller folk har tatt forretningsavgjørelser. Ja, ting endrer seg. Men så, hva ble det av den programvaren nå? Eksisterer den fortsatt? Ja, hvis du er heldig, så finnes det i Internet Archive eller noe sånt. Men virkelig praktisk er det ikke. Så er det med skalering. Så om du starter små, eller starter liten, så kan det jo hende at du blir stor. Og så må alle disse mekanismer som du må ha for å drifte prosjektet ditt, det må være, helst være skalerbare. Eller du må gjøre dem skalerbare mens du holder på med prosjektet ditt. Jeg tror de kan se hvor det her går hen. Så har du det med døde eller syke prosjekter. Så ja vel, prosjektet dør, eller prosjektet blir orphans. Det betyr ikke at de ikke lenger brukes. Og i og med at det her er open kildekode, så er det jo egentlig ute i det offentlige domene. Så hva skjer når noen ønsker å begynne å gjenstarte noe? Så tenk hvis det hadde vært ett eller to pause mellom at OpenOffice på en måte ble syk, og at noen klarte å gjenstarte det igjen. Da hadde det vært veldig kjekt om de faktisk kunne gjenstarte det fra et bra utgangspunkt. Så det er litt av det problemområdet. Og så kommer vi til, ok, så hvordan løser man det? Og det første som mange tenker på er at da lager du din egen stiftelse. Og da kommer du fort til å oppdage at det er en del jobb som går med det. Og en del ansvar som man ikke nødvendigvis ønsker å ha. Og i tillegg så betyr det jo at en del folk blir bundet opp i en sånn innsats over lengre tid. Du kan ikke bare hoppe ut av det, for da detter det sammen igjen. Og så er det ikke den enkleste tingen å gjøre. Jeg kjenner en del folk som har gjort det, og jeg tror at det tok bort oppmerksomhet fra det de egentlig ønsker å holde på med, programvareutvikling, i 1 til 2 år. Og i en del prosjekter så har det faktisk ført til at fordi de ikke kunne gi prosjektet den faktiske oppmerksomheten som den burde hatt, så løp virkeligheten litt fra dem. Så
Så de hadde en god posisjon, og så var de ferdige med stiftelsen, så ja, men nå er verden der. Så det er jo litt kjedelig. Så kan man stille seg spørsmålet, så de som utvikler, de er jo som oftest ikke de som trives med juridiske og økonomiske problemstillinger. Jeg gjør egentlig heller ikke det. Jeg gjør det fordi jeg må. Jeg er veldig resultatorientert, så hvis, ja, hvis det står et fjell mellom meg og resultatet, da, ja, da skal jeg bare skaffe meg en tunnelboringsmaskin. Greit det, men det betyr ikke at jeg liker å lage tunneller. Så da får vi den. Så hva har vi laget? En stiftelse som oppfører seg som en slags organisasjonshypervisor, hvor du kan lage virtuelle stiftelser som på en måte driftes helt uavhengig av hverandre. Så et open kildekodeprosjekt vil på en måte være en slags program som kjører helt uavhengig i sin egen isolerte sandkasse på den hypervisoren der, isolert fra de andre. Så du kan bruke standardmaler for governance, eller bring your own. Og det er en forskjell mellom det opplegget her og for eksempel Apache Software Foundation. Hvis du ønsker å bli med i Apache, så må du bruke deres måte å gjøre governance på. Og husker jeg riktig, så er det en mer ordentlig demokrati. Og det er ikke alltid at du vil ha det. Selv om du ønsker å være et åpent kildekodeprosjekt. Så har det hele opplegget en langsiktig tidshorisont, så tanken er at det som etableres der må kunne eksistere over 50 år, om nødvendig. Og jeg tror neppe at prosjektet mitt er så viktig som det, men det, jeg vet at det finnes en del programvarer der ute som har eksistert og har vært viktig i over 30 år. Og det er ingen grunn å anta at det blir annerledes. Så har de delt opp de utfordringene som du får ved å drifte et sånt opplegg. For det er jo en del juridiske og økonomiske risikoer involvert, og ting man må gjøre. Så det som ble gjort, at det ble etablert en stiftelse, Commons Conservancy, som på en måte er det juridiske hjemme for programvaren. Så du har programvare som har en lisens, og den programvaren, så den etablerer du som program i den stiftelsen Commons Conservancy, som da kan fungere som en nøytral ankerplass for, ja, hva det nå er du ønsker å forankre der. Du kan også velge å bare forankre styring og ikke noe av de andre biter, og så, ja, gjør du det etter behov. Så der får du en avansert juridisk infrastruktur, som er gjennomtenkt, og som er helt på plass, og du bare instansierer den. Så har vi en stiftelse ved siden av, den nevnte jeg jo i startfasen, NLNet-stiftelsen, som er en proff-fondforvalter. Så de gjør dette her hele tiden. Får inn penger, betaler penger, alt etter oppdrag. Og som program drar man da fordel av omdømme av en veletablert stiftelse, pluss om det er relevant, eventuelle skattefordeler, fordi dette her er jo en sånn anerkjent veldedighetsorganisasjon. De to der sammen, de gir deg da som Open Kildekode-prosjekt en sånn helhetlig juridisk og økonomisk omgivelse. Og ja, oppsummert, Commons Conservancy gir det egentlig styring pluss ankringsplass for copyrighten din, og det er gratis. Jeg spurte ham i dag faktisk, er det virkelig gratis? Ja, sier han. For den ekstra jobben de må gjøre per program, den er egentlig nesten ingenting. Og hele tanken er jo at du bruker mest mulig standard løsninger for standardproblemer. Og så lenge du gjør det, selve styringen skjer jo i prosjektet, skjer i programmet. Den stiftelsen bare hoster det juridisk sett.
Og så er det en enhet foundation som kan hjelpe til med pengelogistikk. Og da er det nødt til å ta en prosentandel av pengestrømmen for å betale kostnadene som påføres der. Men det er jo kostnadsnivået er jo basert på de faktiske kostnadene som de må gjøre for å få det til. Så det er en prosentandel. Jeg nevnte den her før, som program som da blir instansiert på den her stiftelsen Hypervisor, så kan du gjøre så mye eller så lite som du vil Commons Conservancy-rammeverk. Så det er helt opp til deg. Hva du er komfortabelt med, hva som fungerer for deg. Den som er viktig å peke på, det er bare for ordentlige OpenShield-kode prosjekter. Så det må være en sånn anerkjent OpenShield-kode-lisens. Og det er på en måte hardcoded i hvordan kaller man det på norsk? Disse dokumentene du lager for å stifte, for å etablere en stiftelse. Vedtektene, ja. Så det er hardcoded i vedtektene. Men ellers så er det license agnostic. Hvis noen har en ordentlig norsk oversettelse for den, så er jeg takknemlig. Gjør ikke noe hvilken lisens du tar med. Så det er veldig mange friheter der. Så sett fra ståstedet av et program, så er dette her fleksibelt også over tid. Så når man bruker skytjenester, er man jo veldig redd for å bli låst inn. Og da er det veldig viktig å få en exit-strategi. Så på en måte så kan du se på dette her som en slags skytjeneste for project governance, hvis du vil. Men en exit-strategi er der, så du kan faktisk forlate det hotellet der og finne deg et bedre sted å bo. Om det nå er ditt eget sted, eller en annen conservancy, hvis den finnes. Det har ikke så mye å si, men du blir ikke låst inn. Og heller ikke på det økonomiske. Så hvis det er ting som, som program kan hentes bedre på andre steder, da gjør du det. Så oppsummert, så er det, lettvektsinfrastruktur som muliggjør virtuelle stiftelser for OpenShield-kode-prosjekter. Som er fort og fleksibel. Fort hvis du velger en standardløsning. Og hvis du synes at den er bra nok, da går det virkelig fort. Og vi har vært gjennom en sånn øvelse i et prosjekt for å etablere en sånn styringsmodell selv. Og det er veldig mye tid som går med på det. Og det er veldig kjekt å bare ta en mal og tenke at ok, så det her er sikkert bra nok. Og i tillegg så kan du jo alltid endre styringsmodellen din til en annen mal hvis du synes at den du valgte egentlig ikke helt passer. Så får man et trygt hjem for å forankre ressurser, eiendeler som både kan være ekte eiendeler, som domenenavn og fysisk infrastruktur og sånn, men også immaterielle, som copyright. Og en finansiell fondforvalter. Så nå ser jeg på at dette her høres jo greit ut i teori, så hvordan funker det da i praksis? Så denne her har eksistert siden desember 2016. Kanskje oktober, stiftelsen. Så FileSender-prosjektet ble første prosjektet som gikk gjennom kverna og prøvde det her ut. Og så nå ser jeg på, så det er jo et enkelt prosjekt. Det er ikke noe stort. Men du kan allikevel teste ut de ulike mekanismer som har blitt laget. Så det med styringsmodell, det er vi veldig fornøyde med. For det gikk fra noe som var vanskelig til så her er det noen som blir utarbeidet av en som faktisk skjønner det her. Og så, det ser helt greit ut, done. Og det fungerer i praksis. Pengelogistikk,
så er det et halvt smilefjes. For vi har nå en standardmåte å ta imot penger på, og bruke penger på, for folk som kan gi penger. Men så opplever vi at det er mange som ønsker å gi penger, men som må ha faktura. Så det jobbes nå i Commons Conservancy-rammeverket med å få etablert en mekanisme for å betjene det. Sånn at du kan på en måte sende en faktura og ta imot penger på den måten der. Og da synes jeg at der ser du den virkelige styrken til det oppsettet her. For nå løses det her en gang, og så blir den veien tilgjengelig for alle som er med. Og det var egentlig hele grunnen til at han, samarbeidspartneren og meg, syntes at dette var interessant. Vi ønsket å løse problemet, men ikke bare for oss selv. Så litt til om pengelogistikk jeg tenkte å nevne. Så alle forskningsnettene i Europa, de jobber jo sammen i en bransjeorganisasjon, bransjeforening, som heter Skjønt. Og det er der hvor vi som oftest møter våre peers og spør om penger. Så det som har skjedd er at den Commons Conservancy-stiftelsen har etablert en MOU, Memorandum of Understanding, med Skjønt, hvor Skjønt egentlig har godkjent den metodikken her. Og for oss som prosjekt så betyr det at nå kan vi dra til et nasjonalt forskningsnett og si at er dere villige til å støtte prosjektet med penger? Hvis de sier ja, så kan vi si at da kan vi bruke denne metoden som er godkjent av vår felles bransjeorganisasjon. Og det gjør ting veldig mye enklere. Og da er det jo fort gjort å tenke at ja, hvis det fungerer hos oss, da fungerer det sikkert i andre bransjer også. Og utdanning og forskning, det blir jo ikke store penger av det, som oftest. Ja, frem til du begynner å se på den partikkelakseleratoren som vi har i Schweiz, den er jo dyr. Men jeg snublet tilfeldigvis over artikkel i Teknisk Ukeblad forrige uke. Artikkel fra sommeren, tror jeg, hvor det står at SINTEF, Norske Veritas, NTNU og Rolls-Royce, tror jeg, slår seg sammen for å lage et åpent kildekoderammeverk for autonom skipsbygging. Da tenker jeg, det er det en del penger i det der. Så dem går også den veien der. Og målet var virkelig å lage et digitalt plattform hvor andre da kan, som andre kan ta i bruk for å sikkert utvikle deler og biter av en sånn helhetlig økosystem for autonome skip. Og da får du sikkert sånne mekanismer også. Så ser vi på copyright-konsolidering. Da ser vi at det som i hvert fall har skjedd, er fordi vi som prosjekt har gått inn i det rammeverket som stiftelsen gir oss, så ble vi plutselig konfrontert med det, for vi hadde aldri tenkt på det her før. Og det er ikke fordi vi er dumme, men jeg har aldri snublet over det. Men så plutselig sier den stiftelsen at det der er faktisk viktig. Oh, hvorfor det da? Nei, derfor. Oh, ok, hadde vi visst det, så hadde vi nok gjort ting litt annerledes på forhånd. Så som prosjekt kan du si at du drar fordel av kunnskap og kompetanse av lignende prosjekter, som da tas med i rammeverket. Så sist, men ikke minst, vi mistet jo på en måte en sånn slags lead developer koordineringsfunksjon en del år siden, og sånn prosjekt. De som er involvert i den NL-nettstiftelsen, de gjør jo veldig mange sånne open kildekoder-prosjekter, så de har et stort nettverk inni det området der. Og så var det bare å fiske litt i det nettverket, og så plutselig hadde vi, hei, en new lead developer som trengte en jobb. Så da ble det veldig enkelt og forholdsvis fort. Så det er noen konkrete fordeler som et lite åpen kildekoder-prosjekt har fått ut av det her. Så det
det jeg, så grunnen til at jeg veldig glad for at Isoc var villig til å hoste den samtalen her, jeg tenker at okay, så det her helt greit. Det her en veldig verdifull ting å ha i den verden som jeg bor i, så den forskningsnett akademiske verden. Men vi ser jo at det mye som foregår utenfor den verden nå. Og de utfordringene, de må nesten nødvendigvis være forholdsvis like. Så her har vi på en måte en sånn slags ja, komponent i det større økosystemet rundt Open Kildekode utvikling, som kan brukes av alle i samfunnet. Så om det nå kommersiell, eller akademisk, eller ungdomsskole, det har ikke noe å si. De utfordringene her kommer du til å møte, og da det i hvert fall en løsning som kan hjelpe deg med de ikke-tekniske utfordringene du har rundt en sånn Open Kildekode prosjektløsning. Så det var historien min. Dere har vært helt stille. Jo, hva? Spørsmål. Skal vi se. Så jeg har stilt opp som Commons Conservancy ambassadør for Norden. Så hvis det noe konkrete spørsmål, så kan jeg i hvert fall nå oss der. Mer informasjon finnes på den urenen der. Og så jeg helt tilgjengelig for spørsmål. Skal vi se. Da har vi noen mikrofon hvis det noen som har noen spørsmål. Ja. Kunne du si litt mer om styringsmodellen, eller sett av styringsmodeller som du kan, som liksom i på menyen da, hvis du ikke skal designe din egen? Ja, nå må jeg grave litt i hukommelsen min. Det er jo en del måneder siden vi har vært gjennom det. Du har en modell med medlemmer, og skal vi se, vi har valgt en modell uten medlemmer. Så vi har egentlig sagt at vi har et styre. Styret bestemmer alt. Og så det ikke noe formelle medlemmer som har noe påvirkningsrett i det hele tatt. Og som prosjekt har mitt prosjekt alltid sagt at medlemmer får stemme med føttene sine, eller egentlig med lommeboka si. Så hvis du synes at retningen til prosjektet blir ubehagelig, da slutter du å betale oss, og da slutter vi vel å oppføre oss på en måte som du ikke liker. Har du medlemmer, så kan du begynne å fikle med stemmerett og sånne slags ting. Og jeg mener at det har vært opplegg for det. Så var det en til. Så da har du egentlig den, en slags utvidet benign dictatorship-modell versus en mer sånn Apache-aktig organisert modell. Og så kan du jo ha nyanser på det. En kan forestille seg hvis du jobber i en omgivelse hvor det store bedrifter, så kan man jo forestille seg at du vil ha stemmerett avhengig av hvor mye ressurser du spytter inn, om det nå går på timer eller penger. Og så tanken jo at Commons Conservancy har da en pakke med styringsmodeller, og når et nytt styringsmodell trengs, da utarbeides det, men det gjøres bare én gang, og etter det så det tilgjengelig for alle andre som muligens trenger en sånn lignende styringsmodell. Får du liksom alle de administrative verktøyene også med det her, som mailinglister og møteverktøy og alt sånn fjas som du liksom trenger for å få det her til å fungere i det daglige? Det ikke per i dag. Du kan få det delvis. Om du ønsker å hoste det akkurat ved stiftelsen, det jeg tror at først og fremst så fokuset nå på det som stiftelsen står for. Så det er governance, juridisk og økonomisk. Og for de tekniske løsninger så finnes det jo mange ulike løsninger der ute. Det var litt kjapt spørsmål fra meg. Er det noen andre organisasjoner der ute i internettland som ligner litt på dere? Og hvem vil dere sammenligne dere med, hvis dere skal sammenligne dere med noen? Det finnes en eller to i USA.
Den ene het, det har vi kommunisert om, ikke sant? Jeg vet om en som heter Software Freedom Conservancy, som ja, er da stammer fra Free Software Foundation-miljøet. Ja. Og så finnes det en til i USA, som jeg har glemt navnet til. Jeg har sett for en del år siden at det var gjort et forsøk i Tyskland, tror jeg. Men det så ikke helt, det så litt død ut. Og vi utforsket litt, men det så litt død ut. Man kan jo si at det Apache Software Foundation er noe som ligner, men da må du innrette deg etter Apaches styringsmodell. Og det er jo ikke alltid ønskelig. Så vidt vi vet, finnes det egentlig ikke noe lignende i Europa. Og sånne slags ting i USA, da, jeg vet ikke om dere, men jeg synes det er et juridisk område som virker veldig upraktisk. Amerikansk lov og alt det der. Så her har du i hvert fall noe som er ja, innenfor et lovverk som vi er kjent med. En ting jeg sitter og tenker på, hvis jeg hadde vært eier av et sånt prosjekt eller program som skal være et sånt åpen systemprogramvareprogram, og så vil jeg organisere det som en stiftelse, og så vil jeg bruke Commons Conservancy, og så lurer jeg på hvordan håndterer det at for eksempel et styre i en stiftelse har jo en funksjon. Altså det, jeg vil gjerne som eier av dette programmet på en måte liksom ha kontrollen med beslutninger som tas i styret, eller ikke kontroll med det, men jeg vil bruke mye energi kanskje på å plukke ut medlemmer i styret. Mens hvis jeg nå bruker Commons Conservancy som overbygning, så er det jo Commons Conservancy kanskje som gjør den jobben for Nei. Meg. Gjør ikke det. Nei, det her er bring your own governance. Så det eneste som styret til Commons Conservancy gjør, det er å overvåke Commons Conservancy som en hypervisor. Og så instansierer du en virtuell stiftelse, og hvordan du organiserer ting innenfor din stiftelsesinstans, det bestemmer du helt selv. Det kan du gjøre så enkelt og så komplisert som du vil. Hvis du ønsker å etablere en virtuell stiftelsesinstans som sier at alt bestemmes av Alf Hansen, ok, da gjør du det. Ja. Eller hvis du vil gjøre det komplisert med demokrati, eller organisasjonsdemokrati, eller stemmerett avhengig av hvor mye ressurser du tar med, eller helt opp til deg. Ja, for det jeg tenker også er at hvis jeg har vært en sånn eier av et sånt program, altså, hvorfor kan jeg stole på denne gjengen her da? Liksom? Altså, jeg ville liksom spurt meg selv, hvorfor skal jeg velge dem? Nei, det tør jeg ikke, så jeg lager min egen stiftelse, så tar jeg problemene. Selv om jeg ikke kan det, så gjør jeg det. Så må jeg leie inn en advokat til 500 000, og så får jeg ordnet det. Men det kunne jeg jo spart hvis jeg hadde brukt dem, kanskje. Ja, det er jo hele tanken, at du ikke trenger til å gjøre det. Men for å velge det, altså, tør jeg også overlate dette til dem, da? Men du overlater det ikke til dem. Så stiftelsen får ingen styringsrett inn i utviklingsprosjektet ditt. Absolutt ingenting. Det er mekanikken rundt som de her Nei. Er ansvarlige for. Nei. Ikke det heller. Nei. Altså, de kan jo gi meg feil råd, da. Eller noe sånt. Det kan de gjøre. Nei. Hvordan skal de kunne gjøre det? Nei, de skal jo hjelpe meg til å etablere en sånn virtuell stiftelse, altså slik at jeg slipper å gjøre så mye selv. Jeg tenker jeg har litt for mye sånn jussatt på meg, kanskje, nå. Jeg er jo ikke jurist. Altså, jeg tenker på, hvis jeg skal gå til erstatningssøksmål mot Commons Conservancy, fordi dere har gjort noe som jeg er helt uenig i. Men de gjør ingenting. De gjør ingenting, men hva skal jeg med dem da? Liksom? De er et juridisk hjem for prosjektet ditt, så de kan holde eiendeler. Og de kan ja, på en måte levere deg en sånn organisasjonsforankring, hvor du kan drive med styringsmodellen som du synes er greit. Og så blir stiftelsen styrt av vedtektene,
så du kan se gjennom dem og se om du synes at det er en greie. Men i utgangspunkt så må du se det på at den stiftelsen, den Hyperfusion, den gjør ingenting annet enn å tilby slott som du kan etablere virtuelle stiftelser i. Og hvordan du kjører, hvordan du styrer din virtuelle stiftelsen, det er helt opp til deg. Og hvis du ønsker å gjøre det på bestemte måter, så gjør du det. Og det har ikke den Hyperfusion noe med. Akkurat som den ene virtuelle maskinen aldri har noe å gjøre med hva den andre gjør. Og den Hyperfusion har heller ikke noe å gjøre med hvordan en sånn virtuell maskin driftes internt. Så lenge du er et åpent kildekodeprosjekt. Hvis du ikke er det, da, eller hvis du endrer deg fra å være det til å ikke være det, da må du nesten nødvendigvis ut. Ja, nå er jeg jurist da. Og da ble jeg jo veldig interessert i å høre, kan du si noe mer om, jeg forstår at det er nederlandsk lov, ja. som er bakgrunnsretten for stiftelsen. Og vi har jo jurisdiksjonsproblematikk selvfølgelig. Vi jurister vet jo liksom at vi kan forholde oss til den loven i det landet hvor man befinner seg ofte, for å si det veldig enkelt. Hvordan er det med disse programmene hvis man er for eksempel Alf Hansens program i Norge da, så er det jo visse regler i Norge som krever at du for eksempel har et norsk organisasjonsnummer og sånne ting. Vil det på en måte være, eller har du noen erfaring med det? Er det noe uproblematisk for? Jeg vil jo ha sagt at når du på en måte etablerer deg som en virtuell stiftelse, så godtar du på en måte at det reguleres av det nederlandske lovverket. Hvis du ønsker at noe sånt reguleres av det norske lovverket, da det funker ikke per i dag. Da må du etablere din egen stiftelse i Norge. Men er det basert da på lisens, altså EU-lisensavtaleverk? Altså for å forstå, de har jo også et lisens... Altså hvis du går inn der, så kan du benytte et sett med lisensavtaler. Ja. Altså, men det finnes jo EU-direktiv som regulerer opphavsrett og lisens for så vidt. Men dette er liksom en hakke. Her er vi bare på utviklingsnivå forløpig da. Slik at du har ikke noen erfaring med at man har hatt noen juridiske liksom, problemer med å være etablert i Nederland? Nei, nå er stiftelsen jo etablert i slutten av 2016. Så vi har ikke noe erfaring. Det du egentlig spør etter er, hva hvis det kommer for eksempel til en rettssak hvor det blir spørsmål, er dette i tråd med lisens eller ikke? Det er det du egentlig lurer på, hvilken jurisdiksjon det gjelder da. Har du valgt en type GPL-lisens, så er jo lisensen som styrer det, er jo den er uavhengig. Altså den lisensen er den samme enten du er i Nederland eller ikke. Men hvor jurisdiksjonen som du tar saken i, den vil du da være i Nederland kontra Norge hvis du er et norsk selskap. Ja, men lisensen er jo i bunn og grunn den samme. Hvis du har valgt samme lisens i Norge eller i Nederland. Ja, for sånn at jurisdiksjonsreglene er jo ganske komplisert. De er litt forskjellige. Ikke sant? Ja. Det blir sikkert at man vil befinne seg i Nederland. Nei, og så blir det jo enda mer komplisert om du som prosjekt har valgt å ikke forankre opphavsretten i stiftelsen. For det kan du jo også gjøre. Du kan si at stiftelsen blir det stedet hvor jeg hoster mitt styringsopplegg, mens selve opphavsretten, den gjør jeg på en annen måte. For eksempel, opphavsretten er delt mellom 4 organisasjoner som ikke har noe med stiftelsen å gjøre. Og da vil hvis det kommer til et eller annet søksmål, så ville jeg jo ha sagt at den må rettes til de som har opphavsretten. For det har ikke stiftelsen noe med å gjøre. Den tar seg bare av, du kan bo på et hotellrom her, men hva du gjør inn i hotellrommet ditt, det kan umulig være mitt ansvar. Bare
for å følge den tankegangen, gjør Commons Conservancy noe for meg hvis når jeg ble all copyright og alt var i stiftelsen, den virtuelle, og jeg ble saksøkt for patent infringement, for eksempel, hva det nå heter på norsk. Det er vel så godt vi kommer. Hjelper de meg på noen måte da, eller står jeg helt alene i en sånn situasjon? Vi stilte jo det samme spørsmålet utifra prosjektet mitt. Og svaret vi fikk var jo at jopp, det hjelper vi med. Vi har fortsatt opptak, ikke sant? Ja, så da... Jeg tenker litt reelt her, at du får et søksmål som faktisk viser seg å bli veldig dyrt. Og du ender opp med at det er du som skal ta kostnaden, du taper saken. Hvordan fordeles dette her? For altså, går det på det enkeltprosjektet som saken retter seg mot? Eller blir det også en slags community-kost? Nei, det blir for det kan være relativt interessant. Det blir nok ikke en community-kost. Jeg regner jo med at stiftelsen, før den overtar ansvaret for opphavsrett, at de går gjennom en øvelse for å sikre at det har blitt gjort ordentlig. Men du kan likevel bli saksøkt? Du kan likevel bli saksøkt, men når du altså har gjort en sånn risikovurdering, da tar stiftelsen også ansvaret for ja, eventuelle konsekvenser av det. Og de som står bak det her, de virker komfortabelt med det. Så det er ikke noe nytt. Jeg skjønner også så konkret Michiel fra stiftelsen i nærhet er veldig komfortabel med det, og jeg skjønner også hvorfor, for han har jo vært med å etablere en sånn europeisk nettverk av open kildekode og opphavsrettsjurister. Så hans hvordan sier jeg da? At han da er komfortabel med det, er nok bundet i ja, den erfaringen som han har gjort seg der. At det da blir ansett som ja, et problem som er manageable. Hva blir det da? Håndterbar? Ja. Ja. Litt sånn enklere spørsmål, kanskje. For veldig på et praktisk nivå, da. La oss si at jeg er involvert i et open source prosjekt, som har hatt en viss mengde med suksess. Vi har noen ressurser i domene, og vi har noen samlinger en gang iblant som koster penger, og vi har fått inn sponsormidler og så videre. Og så går vi til Commons Conservancy, og så sier dere ja, vi kan hjelpe med å forenkle noe av arbeidet her, men så spør jeg dere, hva er det egentlig jeg får? Liksom, er det sånn da at jeg at det er en kontonummer som dere oppretter, som folk putter penger inn i? Er det dere som betaler regningene når de kommer for domene? Hvordan håndteres dette her? Fikser dere alle detaljer, eller er dere bare et sted hvor man liksom putter det formalitetene? Da er vi der. Så Commons Conservancy er bare et sted hvor man putter formaliteten. Så Commons Conservancy i seg selv gjør egentlig ingenting for deg, annet å tilby deg et standard rammeverk for hvordan du kan gjøre det. Sånn at du slipper å opprette din egen stiftelse, og likevel så får du fordelene som du har med en stiftelse, nemlig at du har et juridisk økonomisk forankringspunkt. Så du har et sted som kan ha et kontonummer. Men i praksis så er det NNN-stiftelsen, som da står for, ja, kall det juridisk og økonomiske operative. Så det er når penger betales inn. Nei, når du etablerer en program i Commons Conservancy, så prosjektet ditt går dit, da blir det etablert en program med en styringsmodell. Når det blir gjort, så får du et dedikert fond i NNN-stiftelsen. Og det er der hvor pengehåndtering skjer. Så det er, skal vi se, domenenavnet ditt kommer her. Betaling for den skjer fra den. Så penger går inn dit,
mens eiendeler går inn dit. Så dette er, nå kan jeg med et eksempel som jeg faktisk har vært involvert i. Vårt fagmiljø har arrangert kurs, kommersielle kurs for businesser i Oslo, med en ganske fin sum av penger involvert, som da har blitt brukt delvis for å betale foredragsholdet, kursholdet, sånn, nei, men også som noe av overskuddet går til vår egen forening da, for da så videre å finansiere aktiviteter i fagmiljøet. Veldig kult. Vi har bankkonto, og vi fikser alt selv, så det går jo i og for seg greit. Men i alle praktiske formål, liksom, vi skulle jo overført dette her til Commons Conservancy og NLNet, ville vi kunne ha sagt her har dere de detaljene, vi begynner å bruke den infrastrukturen som disse to organisasjonene tilbyr. Kan vi da gå inn og si, ja, nå skal vi ha et fagmøte, og vi skal spandere noen øl på oss selv for å tiltrekke oss nye medlemmer, og kjøpe noen pizza og sånt nå, og så plutselig så er det en annen type byråkrati som vi må inn i. Eller kan vi gå inn på en nettbankside tilsvarende, og bare si praktisk, overfør penger, dann, ferdig. Hvordan fungerer det i praksis for en person som da skal skape aktivitet som krever penger og ressurser? Som det per i dag funker, er at du gir oppdrag til stiftelsen eller annet til å gjøre en utbetaling. Så det er... Send en mail da, basically. I praksis så er det det går på i dag. Ja, og hva er din erfaring på liksom responstid på det? Kan vi liksom få det på konto to dager etterpå, eller... Må vi vente til neste styremøte? Det er ikke til neste styremøte. Men så, nå har en sånn respons på dagen ikke vært så viktig for prosjektet mitt. Som, Nei. Nei, men det, noen ganger så legger man ut penger. Og, vi har opplevd, vi har arrangert hackathon, hvor for å kunne få det praktisk til å fungere, måtte vi leie en liten minibuss, og noen la ut da nærmere 20 000 kroner for å få dette til å gå rundt, og de 20 000 kronene ville han gjerne ha tilbake raskt. Ja. Og det var noe, kanskje det var en litt kort avgjørelsestid på dette her, men det var nødvendig, og vi hadde pengene til det. Jeg regner med at i praksis skulle man drive med sånn slags virksomhet, så avtaler man det jo litt sånn på forhånd. At nå er det noe som haster, og da, ja. Ja, så vi må på forhånd si at vi arrangerer noen ting, og da må vi ha litt, og NLNet har et opplegg for at de kan håndtere slike ting, da, sier du? Ja. Ok. Right. Og hvis de ikke har det, når sånne behov dukker opp, så kan det jo etableres. Ja. Og det, man kan jo forestille seg mange måter det her kan skalere på. Så akkurat nå, stiftelsen har jo nettopp blitt etablert, de første prosjektene er inn, så det er ikke mer enn 10 programmer som er etablert enda. Men så tenk nå at det her skal skaleres opp til 1000. Og stiftelsen er nærmest skal drive med fondforvaltning for 1000 ulike prosjekter. Ja, der kan man jo forestille seg at, hva vet jeg, at det settes ut delvis som oppdrag til et eller annet eksternt byrå som har 24-7 eller i hvert fall 5 ganger 8 responstid. Jeg ser ingen store forskjeller mellom å sette ut callcenteret ditt versus å sette ut rutinemessige finansielle. Altså, men Elnett Foundation har da et sekretariat eller noe som er daglig aktivitet, noen som jobber fra 9 om morgenen til 5 om kvelden eller noe sånt. Ja, så det har de per i dag, men det er jo... Det er selvfølgelig ikke satt opp per i dag for å håndtere sånne strømmer for 1000 ulike ting samtidig. Så de har forpliktet seg til å støtte Commons Conservancy. Så hvis det viser seg at det er sånn slags behov som begynner å dukke opp, da finnes det en løsning for det. Og de løsninger som da etableres, de er jo da med en gang også tilgjengelige for
alle andre programmer som kommer. Og det er jo styrken i den modellen her. Og det blir litt av det samme med, ja, når du får spesifikke juridiske problemer. Ok, så du løser dem en gang, og da, ja, da vet du hvordan du løser lignende problemer for andre som snubler over det samme. Så du får en advokattjeneste her på e-post? Er det et interessant spørsmål? Ja, det jeg sa var jo at jeg regner jo med at når du velger å forankre opphavsretten din i Commons Conservancy, da følger det med noe ansvar for det også, fra stiftelsens side, som må følges opp. Om andre ting, kan du gi de ANIPR-patenter for eksempel, som du vil gi bort til, til stiftelsen? Ja, for eksempel et eksempel hvor vi ga bort masse patenter på H264, som, men jeg husker ikke hvordan vi organiserte det. Men det er en del ikke så uvanlig at man, for å få teknologi til å ta av, at man da gjør IPR open source i stedet for at... Med open source-prosjekter pleier vi ikke å ha patenter. Ja, og kanskje Mozilla har det, men de er jo svære. Masse ting som kan være patenter, altså kommer det an på om noen eier de som har bidratt, og hva som er rundt det da. Men du kunne jo tenke deg at, men det er ikke noen tilfeller nå hvor det, noen har gitt bort Det har ikke vært et tema, men i og med at patenter, det er jo eiendeler, akkurat som andre eiendeler, så er det jo så ingen grunnleggende forskjell der. Jeg er sikker på at Michiel hadde syntes at det var veldig interessant å handske med. Noen flere spørsmål da? Da skal jeg reise meg opp. Så da har jeg et spørsmål. Så, hva syntes dere? Hva syntes dere om oppsettet? Jeg synes jo det er veldig interessant. Altså jeg... det var bare en iPhone, og bare 6, så det kom jo ny nå. Så jeg kommer jo fra kommersiell software, men de siste to årene så har jeg jobbet på et Linux Foundation-prosjekt, eller som er organisert under den paraplyen. Og jeg ser jo, hvis du skulle gjøre det her i mindre skala uten 100.000-vis av dollar i banken, så har det ikke vært mulig å organisere det der. Altså det er veldig mye som skal til. Så det er jo kjempe... Jeg ser jo det her som en veldig praktisk sted å kunne putte eiendelen din da, som du skal gjøre open source. Og veldig interessant og god presentasjon, synes jeg. Jeg må si tusen takk. Ja, da sier jeg også tusen takk. Ja. Spread the word. Da var det. Da er slutt for i dag, tenker jeg. Med mindre det er noen spennende...